Velkommen til nettmøte for lærere i videregående skole og dere da som deltar i ungdomsbedrift. Vi er så heldige at vi i Ungt Entreprenørskap har med oss Storbrand som en av våre store samarbeidspartnere. Og i dette nettmøtet så vil da Markus Bruns, som er nordisk bærekraftsjef, fortelle litt mer om samarbeidet og også gi konkrete eksempler på ungdomsbedrifter som har jobbet med bærekraft. Men før Markus slipper til, så har jeg da lyst til å si at vi i Ungt Entreprenørskap startet jo dette samarbeidet da i 2017, så det er ikke så mange år siden. Og allerede nå så ser vi at det er mange ungdomsbedrifter som tar bærekraft på alvor og som har jobbet med bærekraft i sine bedrifter. Så på fylkesmesterskap i 2020, denne våren, så vi at det var 20% av alle ungdomsbedrifter som var påmeldt i bærekraftprisen. Og vi håper selvfølgelig at det blir enda flere, for dette er jo fremtiden. Og dere er jo kjent med fagfornyelsen og det nye læreplanverket og overordnet del, hvor bærekraftig utvikling er et tverrfaglig tema. Og i ungdomsbedrift så får jo da elever mulighet til å jobbe praktisk med dette tema, med bærekraftig utvikling. Og det er der vi vil gi dere litt inspirasjon også på hvordan dere kan jobbe med dette i ungdomsbedrift. Og da har jeg lyst til å fortelle dere hva jeg heter, for det skulle jeg jo begynt med. Men jeg heter Trine Haugård og jobber i UE Norge. Og da skal jeg overlate ordet til deg, Markus. Tusen takk for det. Kan dere se slidesene mine nå? Supert. Så, ja. Tusen takk for at jeg fikk lov å komme her i dag og snakke om to temaer som jeg synes er utrolig spennende. Det er nemlig bærekraft og entreprenørskap. I dag skal jeg starte litt med å snakke generelt om bærekraftig utvikling, og bare kort om hvordan vi tenker rundt bærekraftig Storebrand. Før jeg skal gå over i konkret og gi litt eksempler på forskjellige ungdomsbedrifter, og jeg snakker litt om kriteriene i bærekraftsprisen. Før vi får en veldig kul ungdomsbedrift på besøk, som skal fortelle litt om det de har lært gjennom denne prosessen, og fortelle litt mer om sin ungdomsbedrift. Og til slutt så skal vi ha litt mer praktisk informasjon om mentorordningen, som vi har satt sammen med Ungt Entreprenørskap. Og så blir det også gode muligheter for spørsmål. Så det ble sagt her, så det er bare å sende spørsmål i chatten, så kan vi ta de fortløpende hvis det er ønsket, eller så tar vi det på slutten hvis det fungerer bedre. Men først, la oss ta ett steg tilbake. Når jeg snakker om bærekraft, hva gjør jeg egentlig da? Hadde jeg vært i en sal nå, så kunne dere kanskje fått lov å rekke opp hånden hvis dere visste hva de her, men her ser jeg bare meg selv, så da tar jeg uansett en liten runde på dette her. For noen år siden så kom bærekraftsmålene. Bærekraftsmålene er da et slags felles veikart fram mot 2030. Og det som er veldig interessant med bærekraftsmålene er at den egentlig har funnet fram til forskjellige områder som både har store løsninger som, eller har store problemer i dag, men også det er store muligheter og store muligheter for å faktisk både være innovative og for oss som investorer å komme inn og kunne investere i løsninger. Og bærekraftsmålene handler jo om mer enn klima, selv om det er mange som tenker at det er kun det. Det handler også om at alle skal ha samme tilgang til utdanning. Det handler om likestilling. Det handler om ansvarlig forbruk og konsum. Det handler også faktisk om fred og sterke institusjoner rundt omkring i verden. Så dette er et veldig bredt rammeverk, og noe som jeg synes er en veldig fin måte å ha som en ramme rundt arbeidet knyttet til bærekraft. Og så tenker jeg kanskje litt, hvorfor tenker Storebrand på bærekraft, og hva er egentlig finans som er vår industri, hva er egentlig det med bærekraft å gjøre? Jo, først kan jeg begynne å se at 50% av alle pengene på verdens børser, de er faktisk pensjonspenger. Og måten de pengene blir investert på, det kan faktisk ha en stor forskjell i verdensøkonomien.
I Storbrand har vi jobbet lenge med bærekraft, og startet allerede i 1995 med et eget analytikerteam på bærekraft. Da snakket vi mest om hvilke selskaper vi ikke ønsker å investere i. Hvilke selskaper vi ønsker å ekskludere, enten det på grunn av klimaeffekten vi har, som for eksempel at vi ekskluderer kullselskaper, eller på grunn av selskaper som ikke klarer å opprettholde menneskerettigheter, enten i selskapet sitt eller i sin verdikjede. Etter hvert så ble det litt mer utviklet, og da var det mer snakk om hvordan kan vi påvirke selskaper? Hvordan kan vi påvirke selskapet faktisk å bli en bedre versjon av seg selv, til å ta mer grep når det kommer til klima, eller når det kommer til menneskerettigheter eller andre problemstillinger. Og nå er det den nye trenden som handler mer om at vi ønsker å velge inn de selskapene som vi faktisk har tro på i fremtiden. Storebrand analyserer alle selskapene som er i vårt investeringsunivers, altså alle de selskapene vi kan investere i, og gir dem en score fra 0 til 100 basert på hvor flinke de er når det kommer til bærekraft. Det handler både om risikosiden, hvor gode er de til å håndtere risikoen knyttet til enten klima eller andre bærekraftsutfordringer, men også hvor gode er de på å finne løsninger. Hvor gode er de på at produktene deres er med å løse problemer? Hvor bra gjør de det når det kommer til likestilling i ledelsen og den type parametere? Og på den måten så kan vi på en veldig sånn kvantifiserbar måte kunne velge inn mer av de selskapene som gjør det bra, og mindre av de selskapene som ikke gjør det så bra. Og det var egentlig det jeg skulle si om Storbrand, der jeg bare får sette litt kontekst på hvorfor bærekraft er viktig for oss. Og så lurer dere kanskje på oss med neste spørsmål om hvorfor er vi samarbeidspartner med Ungt Entreprenørskap? Og formålet er egentlig at vi ønsker å bygge kompetanse, vi ønsker å øke bevisstgjøren, og få til et helhetlig tenking om bærekraft blant unge. Så denne prisen var lagt for å ønske om at når ungdomsbedrifter skal starte i prosessen når de skal ønske å bunge i ungdomsbedrift, så er det viktig at de også tenker på bærekraft. Og ikke at de bare tenker bærekraft i en liten del av prosessen, men at de faktisk tenker det gjennom helheten. For meg i Storbrand, vi har definert noe som heter for gode penger. For meg tror jeg at det er gode penger i bærekraft. Og at både ungdomsbedrifter og andre bedrifter som er med å finne løsninger på de store problemene, de kommer det virkelig til å være etterspørsel i fremtiden. Og så kan man gå litt inn i kriteriene. Det er kriterier som har blitt utviklet over de siste årene, og ble sist oppdatert i fjor. Og de kriteriene som man har valgt ut for disse ungdomsbedriftene, det er egentlig delt inn i de dere ser på skjermen her. Det første spørsmålet det er om varen eller tjenesten den løser et reelt problem. Er dette her en løsning som faktisk løser et problem for en eller flere personer? Og litt av grunnen til vi spør om dette her er fordi hvis du har en stor etterspørsel etter løsningen, dette her er et problem som mange har, da vil det også være en stor etterspørsel i markedet etter en sånn type løsning. Og det neste er egentlig litt linket til det første, og det er hvilket behov det er i markedet for dette produktet. Er det behov for et nytt produkt sånn som dette her, eller er det ikke det? Er det noen som ønsker å bruke penger på å kjøpe dette produktet, eller er det ikke det viktige ting å tenke på? Og ikke bare om du er i en bærekraftspris, men egentlig også generelt som en ungdomsbedrift. Men jeg tenker kanskje spesielt som en bedrift som ønsker å fokusere på bærekraft, så er det viktig. For hvis du lager et produkt som det ikke er et behov for, og det bare blir en til en ting å konsumere, så ender det egentlig bare med å føre til potensielt et større problem enn den løsning du prøver å ha. Nummer tre, det handler om hvilke konkrete vurderinger er det ungdomsbedriften har tatt i løpet av løpet. Det kan være alt fra hvordan tenker du på bærekraft i forretningsideen, hvordan tenker du gjennom produksjon, gjennom transport og gjennom resirkulering. Så det kan være liksom, hvilke vurderinger er gjort gjennom hele løpet, helt fra starten til slutten når du ser på kretsløpet til produktet. Og så er det hvordan er denne løsningen mer bærekraftig enn lignende varer eller tjenester i samme marked. Og jeg kommer til å komme tilbake til et eksempel som dere ser et bilde av her på høyre siden, så jeg sparer litt av den gode biten. Og så er spørsmålet hvordan er det denne bedriften klarer å forene lønnsomhet og bærekraft. Og det er egentlig et veldig viktig poeng som vi ønsker å løfte fram i denne bærekraftsprisen. Det er at hvis en bedrift skal være bærekraftig på lang sikt,
så må den også kunne være lønnsom. Så hvis bedriften eller ungdomsbedriften ikke klarer å tjene penger, ikke klarer å ha et godt business case, så vil den ikke klare å være bærekraftig på lang sikt. Så det på en måte et punkt som veldig viktig for oss, at ungdomsbedriftene tar med inn i arbeidet sitt det de holder på med. Og så er det siste spørsmålet handler om hvilke FN sine bærekraftsmål bedriften har jobbet med, og hvordan disse bærekraftsmålene knyttes til bedriftens forretningsidé. Og det går egentlig tilbake til det første spørsmålet som det går litt i en loop. Og det er jo at når du starter å bygge ungdomsbedrift, så kan det være lurt å starte med et av de megatrendene, de store problemene vi har i verden, og der er bærekraftsmålene et veldig godt veikart for å begynne å finne de problemene, og der må kunne starte å idégenerere og finne løsninger på de problemene. På nettsiden så har vi på Ungt Entreprenørskap nettsiden, bærekraftsnettsiden, som kommer til å henvise til senere. Der har vi tydelig skrevet opp disse her punktene. I tillegg så har vi også lagt inn en side om som handler litt om hvordan å komme i gang, med litt konkrete tips til hvordan ungdomsbedriften faktisk kan tenke på bærekraft gjennom prosessen av å bygge en ungdomsbedrift. Så det kan være verdt å ta en titt, eller i hvert fall henvise de ungdomsbedriften deres inn der. Yes, håper det var greit. Nå tenkte jeg skulle gå litt videre til å komme litt konkrete cases på ungdomsbedrifter og fortelle litt om hvorfor vi synes at akkurat de gjorde det så bra. Og da basert meg på juryarbeidet som jeg har suttet i selv, og også på innspill fra de andre jurymedlemmene på disse ungdomsbedriftene. Den første jeg vil starte med, det er Opplett UB. De lager handelnett. Og på en måte så kan du tenke, ok, handlenett, er det nytt? Er det en løsning på dette her? Hvorfor skal vi bruke dette handlenett i stedet for hvilket som helst annet handlenett? For det skal være ærlig, så ser jeg veldig mange handlenett i UB-ene, men dette her er et handlenett som fikk min ekstra oppmerksomhet. Og grunnen til det er at denne UB-en, de produserer vanntette bærenett av gjenbrukt regntøy som er hentet fra sportsbutikker. Der alt materialet uansett ville bli kastet, så det er ikke sånn at de må produsere ekstra material for å lage dette her. I tillegg til at de har tenkt på den hele kretsløpet til produkter og resirkuleringen, så har de også tenkt sosialt bærekraft. Denne UB-en de jobber sammen med et samarbeid med noe som heter ALF, altså et senter for arbeidslivsforberedelse. Det er en lokal bedrift i Bergen som de kommer fra, der de får folk som er utenfor arbeidslivet eller trenger arbeidsopplæring for å komme inn og lage disse nettene. Så det er også tenkt på dette her inn i den sosiale aspektet. Og til slutt så hadde de en veldig tydelig fokus på at dette her var noe som de skulle tjene penger på, og hadde et tydelig fokus på at dette her er en lønnsom forretningsmodell, og noe som kan fortsette å ha en lønnsom bærekraft knyttet til det. Og så har de som vant i fjor, det er da Microwash UB. Forretningsideen her, det var en tank som fungerer som et mellomledd mellom vaskemaskinen og avløpsrøret, der mikroplasten skilles fra vannet som renner ut i avløpet. Og det som jeg synes var utrolig spennende med denne ungdomsbedriften, er for det første at dette her er en veldig teknisk og vanskelig og komplisert løsning, men de klarte å finne en måte å gjøre det, og fikk lagt en prototype som faktisk fungerte, og jobbet tett sammen både med forskningsmiljøer og sammen med bedrifter for å hjelpe de av gårde. Og så løste de et helt konkret problem, nemlig problemet knyttet til mikroplast. Det er en av de tingene som jeg synes var veldig interessant med de når jeg snakket med de, og det var jo et tips som de hadde om hva som kan være lurt å gjøre som en ungdomsbedrift. Og tipset det var egentlig å bruke statistikk og lese forskningsrapporter, ta kontakt med forskere og eksperter som sitter på enda mer kunnskap. Og det synes jeg egentlig var en utrolig god idé. Og det er på en måte virkelig klare å forstå problemet, og forstå hvordan du kan begynne å finne en løsning. Det kan være veldig lurt å sparre med andre personer for å få til det. I tillegg så var det et behov for et produkt i markedet. Det eneste eksempelet som fantes fra før var noe som heter en guppy-bag, en posen du kunne legge inn i vaskemaskinen. Problemet med den er at det var ganske vanskelig å bruke den. Det var litt stress, du måtte legge alle klærne inni, og i tillegg så måtte du på en måte bruke mye tid på å få renset den baggen.
Men det de klarte å gjøre her, det at de fant det, gjorde det veldig enkelt å tenke bærekraftig. Så de egentlig bare bygde en maskin som de bare kunne koble på en gang, og tømme den en gang i halvår eller hva det var. Men det er også, tenker jeg, et viktig poeng, og det er kanskje generelt når du tenker om bærekraftig, at det også skal være enkelt å ta de rette valgene. Hvis du har noen som går inn på det løpet, da tror du er på riktig vei. Skal vi se. Neste UB jeg ville trekke fram, det var Eplesjekkasene. Det er den flotte gjengen dere ser her. De også tenkte nytt og tenkte både på bærekraftsmelding, men også fikk med det sosiale aspektet. De utviklet nemlig et produkt, de utviklet knekkebrød, men de utviklet det fra eplekjøtt, som egentlig som hadde blitt brukt rester da, fra juiceproduksjonen, altså eplekjøtt, og fikk brukt det materialet som alltid tidligere hadde blitt kastet. Og dermed så reduserer de da, den måten de reduserer de matsvinn. I tillegg så er denne ungdomsbedriften også jobbet med å få inn mennesker med en funksjonsnedsettelse både i selve produksjonen, både selve idéfasen, men også i produksjonen av disse her knekkebrødene, og virkelig fikk integrert det sosiale aspektet. Og i tillegg så hadde det et veldig sterkt fokus knyttet til lønnsomhet og bærekraft. Det var tydelig at dette her var noe som var en god forretningsmodell, det var noe som ga de den økonomien til å fortsette å produsere mer. Og et produkt som de hadde kunne vist veldig god track record for i forhold til salgen. Dette var et produkt som var etterspurt i markedet. Og så en annen liksom, var en ungdomsbedrift som egentlig hadde gått litt utenom det vanlige, utenom det kanskje jeg hadde tenkt på når jeg så meg en andre ungdomsbedrift, og det skilte seg litt ut. Og det de gjorde, det var at de fant en løsning for å skape mindre ulikheter i samfunnet og fremme inkludering gjennom en språkopplæring. Så det de hadde gjort, det er at de koblet seg tett på forskjellige barneskoler og lagt et interaktivt spill som skulle gjøre det lettere å lære språk. Og dermed så fikk de med dette her inkluderingsaspektet og bærekraftsmålet som handler om rett til utdanning. De fikk også testet produktet veldig, veldig fort og veldig, veldig effektivt inn med skolen, og fikk testet at dette er et produkt som faktisk fungerer. Det er et produkt som skolene ønsker og har kapasitet til å bruke inn i undervisningen. I tillegg så forente de også lønnsomhet og bærekraft. De hadde en tydelig businessmodell knyttet til dette her, og hadde en veldig godt gjennomtenkt plan rundt det. Og i det siste så hadde de også tenkt på bærekraft i selve produktet, i hvilke innsatsfaktorer som gikk inn i produktet. Så de hadde på en måte tenkt på bærekraft gjennom hele prosessen. Og det er jo egentlig det, er jo det vi ønsker å se av disse ungdomsbedriftene, at de virkelig har et helhetlig på en måte, perspektiv på dette her. Og så er det vinneren fra UB i fjor, nemlig Clean Air UB. Dette var en sånn ungdomsbedrift der jeg bare ble litt sånn sjokkert over hva som er muligheten og alle ideene som kan være blant ungdomsbedrifter. For det de hadde gjort, de hadde også løst et veldig tydelig bærekraftsproblem. Altså at de fjerner svevestøv fra luften. De hadde også jobbet sammen med blant annet Sintef og flere andre selskaper for å finne en løsning som faktisk kan samle opp det svevestøvet på biler eller på lastebiler som allerede er ute på veien. Så det på en måte fører ikke til noe ekstra utslipp på grunn av det. De kartlaget veldig godt behov i markedet gjennom involvering av næringen og forskningsmiljøer som jeg nevnte. I tillegg så hadde de også tenkt veldig mye på materialbruken i dette verktøyet. Så de hadde både tenkt på at det skulle være noe som var hyllevare og dermed ikke trengte mye ekstra produksjon, i tillegg til noe som kunne kjøpes lokalt. Så også et godt eksempel på noe som virkelig kan løse et stort problem, men også har tenkt på en bærekraft i de forskjellige delene av det leddet. Og så er det den siste ungdomsbedriften som jeg ville løfte litt frem i dag, og det er da IPAC. Dere skal snart få høre de fortelle litt om sin reise og den delen, men jeg ville bare først si noen punkter om hva som imponerte meg med de når jeg satt i juryen og hørte på de. Og det første er at
som de andre, de løste et konkret problem. De erstattet plast rundt paller med en gjenbrukbar pallesikring i nedbrukbar silikon. Så veldig tydelig, det er et problem. Det brukes utrolig mye plast rundt pallene, og det er egentlig helt unødvendig. I tillegg så beviser det at det var et behov for produktet. Gjennom et tett samarbeid med ASKO, så fikk de vite at dette er et produkt som faktisk trengs, og som er ønsket av næringen. I tillegg så tenkte de sirkulær økonomi i hele forretningsmodellen, med at emballasjen den var, kunne resirkuleres i et lukket kretsløp. Og for det siste så hadde de også hadde gode svar og gode estimater knyttet til lønnsomheten rundt ungdomsbedriften. Så jeg gleder meg til å høre mer om hva dere ønsker å presentere her i dag. Da får vi høre om dere er klare. Det er vi. Hei, hei. Har dere en presentasjon, eller skal vi ta bort det bildet som Markus har? Eller ja, vi skal bare ta bort den, og så har vi en presentasjon. Hvis, mens vi tar det tekniske, så kan vi jo starte med å si litt om oss. Vi er Amanda og Astrid fra IPAC UB, og skal vise dere litt. Vi har samlet opp litt materiale fra vi holdt på med fylkesmesterskap og NM-konkurransebidrag og så videre. Og så at dere har litt å henge litt knagger på, så skal dere få se her. Skal vi se om vi finner det. Så som sagt er vi IPAC ungdomsbedrift, og vi lagde da en gjenbrukbar silikonemballasje for pallesikringen til grossistene. Vi hadde veldig stort fokus på det med bærekraft, og det var ikke noe tvil om at fra start så ønsket vi å tenke bærekraft når vi skulle utforme vårt produkt da. Så det er mange bedrifter som tenker at en grønn omstilling, det vil være kostbart og tidkrevende. Men det er helt nødvendig for at man fortsatt skal holde på sine kunder i fremtiden. Og det så vi at vi måtte tenke på når vi skulle starte med bedrift. Vi har jo to veldig flinke lærere, både Hanne og Lars Øyvind, som hjelper oss med ungdomsbedrift. Og Hanne sa det at ikke gidd å starte med ungdomsbedrift hvis du ikke skal tenke bærekraftig. For at du starter ikke en bedrift i 2020 uten å tenke bærekraft. Så det var utgangspunktet vi hadde når vi startet av det her. Så det vi fant ut var at vi alle i ungdomsbedriften IPAC, vi jobber enten i butikk eller kiosk. Og vi pakket ukentlig ut varer som er surret rundt i en hel haug med plastemballasje. Vi begynte å søke litt rundt etter informasjon. Og det var ikke spesielt lett å finne informasjon. Men til slutt så fant vi ut at bare Norgesgruppen bruker 435 tonn plastfilm i året. Og det er kun Norgesgruppen. Og når vi fant ut det tallet, så fikk vi helt blod på tann og tenkte at det her må vi faktisk få gjort noe med. Så veken gikk nå, og vi begynte å danne ulike samarbeid. Det var da veldig viktig for oss når vi dannet samarbeid at de også tenkte bærekraft i sin verdikjede. Vi orket ikke å samarbeide med noen som ikke har de samme intensjonene som vi da har. Mm. Da skal vi ta litt om så noe som vi lærte fort, det var trippel bunnlinje. Det har vi lært på linje vi går på innovasjon og ledelse på Romsdal videregående i Molde. Og det er det at trippel bunnlinje, det at lønnsomheten av å velge vårt produkt vil være at den er jo gjenbrukbar. Og det vil holde til flere vareleveranser i motsetning til dagens løsning. Det vil derfor både gi et økonomisk fortrinn og et redusert miljøavtrykk å ta i bruk vår emballasje. Vi tenker trippel bunnlinje som vil gi et godt økonomisk resultat. Det tar hensyn til både miljøet og menneskene som jobber med produktet. Og våre inntekter vil da stige raskt da vi har god fortjeneste på produktet. Og som vi allerede har fortalt, så tilbyr IPAC bærekraftig og gjenbrukbar emballasje for pallesikring til grossistene. Det var veldig viktig for oss at vi skulle finne opp et produkt som var gjenbrukbart,
og som kan redusere miljøavtrykk. ME tar samfunnsansvar og produserer et miljøvennlig og økonomisk alternativ til transportemballasje. Så vi har tatt tak i et problem og funnet på en gjenbrukbar emballasje for nettopp det. Så var det jo den bærekraftsmålet som dere ser her, som vi startet andre år på videregående og startet UB-perioden med at vi fikk utdelt dem her nå på ark og fikk bruke litt tid på å henge dem opp og tenke over dem. Så de hang på veggen vår hele andre klasse på videregående. Og når vi da hadde kommet fram til en idé som vi syntes var lur, altså nettopp å erstatte plastfilmen, så gikk hun innom seg her nå bærekraftsmål og tenkte, hvilken bærekraftsmål er det vi kommer innenfor her? Og fant ut at vi sjekket punktene på mange av disse bærekraftsmålene da. Og det var en veldig god metode å ha dem opphengt i klasserommet, fordi med en gang vi holdt på med noe så vi bare opp, og så kunne vi finne ut at ja, produktet det hørte til tre av bærekraftsmålene da. Så vi ble veldig bevisst på det etter hvert. Det gjelder både med ungdomsbedrift, og hvis du har dem i klasserommet, så har du dem i alle andre fag også. Uansett om vi prater om en case, om vi jobber med en oppgave, jeg prater om en bedrift som vi selv hadde funnet på, så kunne vi koble det opp mot bærekraftsmålet, som hjelper oss å ha det øverst i tankene når vi skulle jobbe med bærekraft. Og så er det jo en stor fordel å ha god kontroll på bærekraftsmålene, ikke bare for konkurransebidragene og ungdomsbedriftsperioden, men det er jo veldig en stor fordel hvis man skal ut i arbeidslivet eller når man skal på høgskole, fordi det er jo ikke noe tvil om at bærekraftsmålene blir det bare større og større fokus på. Og det er en stor fordel å på en måte ha det så godt innebygd fra allerede fra videregående av da. Så da forhold til det vi pratet om med bærekraftsarbeidet vi har hatt, det er jo litt med det at det alltid har vært en prioritet i forhold til skulle vi på et møte, da var første løsning gå. Kunne vi ikke gå, så måtte vi sykle. Om vi ikke skulle sykle, måtte vi ta kollektivt. Og siste løsning var da å kjøre egen bil. Vi tenkte alltid å printe minst mulig, og det er en holdning som vi har fått mye fra lærerne vi har holdt på. Som lærer så er det en veldig viktig holdning å føre videre til elevene i klassen du har, da. Ja, det er jo egentlig det. Så det var litt om vårt bærekraftsarbeid. Og så er det jo et tips at ofte så går jo produktet innom flere bærekraftsmål enn det man først tenker, for det er jo veldig mange undermål på alle punktene, egentlig. Altså, vi tenkte at vi skulle ha brus på standen vår. Det fikk vi høre av læreren vår at det er ikke så lurt, for det går under punkt 3, god helse. Så fylkesmessig ble han avlyst da, men det var litt usikkert om vi skulle ha brus på standen allikevel. Så det var litt det vi hadde. Vi er åpne for spørsmål. Vi har ikke... Vi tar jo litt på sparket der, Amanda, så... Jeg vet ikke helt om vi dekte alle punktene som dere lurte på, men vi er nå åpne for spørsmål i siden her. Tusen takk. Det var veldig interessant å høre hvordan dere har jobbet, og så vet jeg at læreren deres, Hanne, er med. Så hvis du fortsatt er der, Hanne, så har du noe du vil supplere før vi åpner for litt spørsmål til elevene? Ja, det har jeg egentlig. Nå er det dobbel lyd her. For vi sitter på samme rom. Skru av, ja, bra. Disse flinke jentene har jeg hatt en glede av å jobbe med i 2 år. Og holder på nå med 3. året. Og vi har fremdeles fokus på bærekraft, det kan jeg love deg. Og som de sa, så var det aller første vi gjorde når vi startet året, var å ha en gjennomgang av alle bærekraftsmålene. Der alle elevene ble bevisst på de ulike bærekraftsmålene, i tillegg til at vi hang dem opp, og så fikk de lov til å presentere disse målene. Velges ut noen mål og presentere dem. I tillegg så har vi jo jobbet litt på tvers. På innovasjon og ledelse så underviser vi ikke i fag, vi underviser i kompetansemål. Det vil si at vi fordeler kompetansemål på starten av periodene,
i forhold til de programfagene vi har, og så underviser vi ut fra kompetansemål. Så det vil si at vi kan sette sammen kompetansemål som har noenlunde det samme tema. Også med fellesfagslærerne innenfor for eksempel norsk samfunnsfag og engelsk. Så kompetansemålene ble sendt ut periodevis til de ulike fellesfagslærerne, sånn at de kunne se hva vi holdt på med av tema i akkurat den perioden. Og det funket veldig bra. Sånn at i engelsk så tok man opp bærekraft da, på engelsk og kunne lese litt artikler. Og i norsk så fikk vi hjelp i forhold til å lese dokument. Er det riktig oppbygd? Og så videre. Naturfag hadde de nå ikke i fjor, men samfunnsfag hadde de, og der går det jo rett inn i faget, det med bærekraft og det med FN. Så vi prøvde så godt vi kunne i hvert fall å jobbe på tvers, og det synes de fungerte bra. Vi er svært, ja, vi er kanskje fra 5 til 6 lærere som er innom. I hadde de stort sett i alle programfagstimer, I og Lars Øyvind. Så da blir det enklere å forholde seg til systemet når det er litt færre lærere enn hvis man er 12-15 stykker. Så sånn har vi som lærere jobbet. Men det er nå en, hva skal jeg si, barmhjertig oppgave da, å ha såpass flinke elever. Da kan man konsentrere seg om fag og ikke om fravær og ulike andre. Ja, så det er det jeg har å si. Det er jo som musikk dette her, Hanne. Altså, det går jo rett inn i det som er intensjonen med fagfornyelsen, og det at det blir mer tverrfaglig jobbing, og man skal jobbe mye mer ja, tematisk, da, som du sier. Så det at dere har brukt samfunnsfagslærer, de hadde jo naturfag på VG1, ikke sant? Så de har sikkert lært om det der, norsk og så videre. Så, og det er jo den veien det går. Så ja, vi i Ungt Entreprenørskap tror jo at ungdomsbedrift er en veldig god metode for å jobbe tverrfaglig, men da må det jo tilrettelegges for at man har dere lærere imellom har tid til å sette dere ned og planlegge undervisningen og samkjøre dere på det. Men når liksom resultatet blir det at elevene får denne type kompetanse som de forteller om selv, da, fordi de har fått en sånn tverrfaglig undervisning også, og så det høres jo helt utrolig bra ut, måten dere jobber på, og så synes jeg det var veldig fint å høre elevene som også sa at dette er med at du satte som krav at de skal gjøre noe som er bærekraftig da, på starten av skoleåret. Ja. Og her kommer det, skal vi se, her har kommet en melding i chatten. Utrolig inspirerende å høre på elevene. Er det spørsmål til denne gjengen da fra Romsdal videregående? Ingen som lurer på noe som helst. Du, Markus, du var jo i juryen selvfølgelig, ikke sant? Skal vi se, nå kommer det noe her da. Nå tikker det inn flere. Mitt inntrykk er at mange tenker mest på klima og miljø når vi hører om bærekraft. Det er mitt inntrykk også. Har dere inntrykk av at det er mange skoler eller lærere, ungdomsbedrifter, som greier å fokusere både på den klimamiljøbiten, den økonomibiten og sosiale, det sosiale da, i arbeidet, sånn som IPAC har gjort? Ja, jeg tror jeg har samme inntrykk at det blir hovedsakelig den klima- og miljøbiten som blir hovedfokuset. Men som sagt, jeg vet ikke om det er bare vi som har helt eksepsjonelle lærere, men vi fikk jo trippel bunnlinje trøkt langt ned i halsen på første året der nå. Men så viste det seg at når vi begynte på andre året og skulle begynne med ungdomsbedrift, så var det spesielt kanskje i min hjerne, det har vi jo fliret litt av, at trippel bunnlinje var noe som vi husker veldig godt, som det her må vi bruke. Man kan ikke. Hvorfor er det nok så starte bedrift uten å tenke trippel bunnlinje egentlig? Hva var det vi tenkte da? Så da var det det som fort ble vår tilnærming til det. Vi var jo på et arrangement med hvor det var næringslivet i Møre og Romsdal som møttes, og en politiker som tidligere vært politiker for SV, som jeg ikke helt husker navnet på nå, kan du hjelpe meg, Hanne?
en politiker som var pratet om miljø, da han så sa ordet trippel bunnlinje som fikk meg til å komme på det rett før ungdomsbedriften startet for fullt. Så det var et veldig viktig begrep. Ja, og så her er det også en da som lurer på, nå er det jo mange nye ungdomsbedrifter dette skoleåret da. Hva er deres beste tips for de som starter ungdomsbedrift nå, denne høsten? Altså, vi har jo sikkert veldig mye gode tips å komme med, for det er jo etterpåklokskapen er jo den beste klokskapen å få seg. Men det viktigste er jo selvfølgelig å ta tak i et bærekraftsproblem og prøve å løse det. Og man trenger ikke å på en måte komme med et helt ferdig produkt. Altså, vi kommer jo med en prototype som på en måte viser hvordan vårt produkt skal fungere, og vi kommer jo både langt både i NM og i fylkesmesterskapet. Så det viktigste er å på en måte ikke stresse med at det på en måte skal være helt ferdig, men heller at forretningsideen er veldig god da. For vi kom veldig langt med det. Vi stresset jo gjennom hele, ja, rundt juletider om hvordan det skulle gå med produktet vårt. I forhold til at vi slet så galt med å finne produsenter som kunne ta det på seg. Og så er det viktig å komme godt i gang med konkurransebidraget, for det er jo en stor jobb da. Mm. Det vi startet med, hvis vi skal tenke den første dobbeltimen, den andre dobbeltimen, den tredje dobbeltimen via ungdomsbedrift, så fant vi en ny sterk og god idé hver eneste gang. Før vi fant ut at, å nei, det fantes det. Eller, å nei, det var ikke gjennomførbart. Eller. Så vi fant veldig mange gode ideer. Vi kunne starte 18 ungdomsbedrifter, vi. Men det var bare det å starte med en problemstilling som man opplever i sin egen hverdag, og så finne ut hvordan skal vi løse det her. Og det vil være en god start og en god forutsetning å ha for å starte en god ungdomsbedrift. Om du da klarer å dra en trippel bunnlinje og det du har lært om entreprenørskap inni det her nå, så har du jo kommet langt. Mm. Og så vil jeg påstå at det jo, den der å på en måte prøve å finne på et produkt er kanskje den hardeste perioden. Fordi at hele gruppen blir faktisk satt så gale på spill. Fordi at det blir så mye meninger. Det kan fort skje at det blir litt sånn litt splittelse i gruppen, fordi at den mener at det er en god idé, den mener at det er en dårlig idé. Men det viktigste da er jo at man måtte ta det litt rolig og ikke passe på at lærer måtte ikke sette begrensninger for hvor lenge man skal tenke ut ideene. For det verste er at alle på en måte ikke er enige om ideen når det blir satt, fordi at da vil folk etter hvert dette av. Så det må på en måte være en idé som kanskje kommer et par veker senere, men det alle er interessert i å være med på. Fordi ja. Det kreves så mye jobb i etterkant. For å avrunde det spørsmålet, så er det jo godt mulig å sende oss melding. IPAK UB finner du på både Facebook og Instagram. Og LinkedIn. Hvis man vil sende melding til oss som ungdomsbedrift i år, så er vi veldig glad for å kunne hjelpe andre. Ja, så flott! Og det dere snakker om nå, altså vi har jo en del forskjellige undersøkelser som viser det dere sier nå, at det å bruke lang tid på den der kreative prosessen og komme opp med en idé som dere elevene i ungdomsbedriften har lyst til å gå videre med, at dere har eierskap til det, det er så viktig for løpet videre gjennom hele skoleåret, for gruppa som sådan, men også for at dere da arbeide videre. Det har kommet et par spørsmål til som jeg tar. Og det ene spørsmålet er, hvordan valgte dere ut samarbeidspartnere? Hadde dere noen tanker rundt bærekraft i den prosessen? Veldig. Vi merket det at vi faktisk valgte vekk samarbeidspartnere på bærekraftsgrunnlag uten å skulle liksom måtte nevne sånn, den og den ville vi ikke samarbeide med. Men vi valgte spesielt ASKO fordi at med det første de gjorde når vi kom dit, var det at vi møtte en gammel kar som har jobbet på ASKO hele sitt liv. En ung, kommunikasjon, nytenkende. Ja. Og en midt imellom. Og det første de gjør, hele denne gjengen der nå, er å sette på en video om deres nullvisjon i ASKO. Og det her nå fant vi veldig ut at her nå traff vi spikeren på hodet, og de her nå passet oss å samarbeide med. Vi fikk veldig konstruktiv tilbakemelding fra en gammel karen til her nå må dere få til for at det skal funke i praksis. Vi skal ikke ha det her nå inn på mitt lager om det her ikke funket. Så
Så det var nesten litt sånn, oi, men det var også kanskje han som hjalp oss best med å være litt kritisk og si det at skal det her nå funke, så må dere, dere kan ikke bare komme her og komme her, det sa han fort. Og forhold til at da valgte vi spesielt ASKO overfor andre lignende selskap, fordi at de har en visjon om, om nullutslipp, og de har en tanke rundt det samme som vi tenkte på da. Ja, og da sa du vel kanskje litt sånn svaret på det neste spørsmålet her, for det var spørsmålet om, om dere har noen tips da til andre ungdomsbedrifter som skal jobbe med samarbeidspartnere, og hvordan selge det inn, men du var jo litt sånn inne på det, egentlig. Noe, vi bor i en liten by, og noe som vi fort merket det, at vi fant en potensiell samarbeidspartner, og så var det inne og lete, for det en av oss kjent, det en som jobbet på den bedriften uansett. Det om å gjøre å bygge nettverk her nå, finne kjent folk, og skape et nettverk rundt det, forhold til det at vi... vi kjente noen på Oscarskyltet, vi kjente noen der, vi kunne finne noen her nå. Og da må man bare begynne, og så må man sende melding, sende mail. Og for, ja, for så mange mailer som vi har sendt, og så mange telefoner, vi har ventet på noe sånn helpdesk på 18 forskjellige plasser. Vi har blitt sendt fra person til person på telefon, og vi har jobbet lenge for å finne rette samarbeidspartner, men vi er veldig fornøyde med dem vi har funnet. Og det tar jo tid i akkurat den perioden med å finne den første samarbeidspartneren. Det er ikke fort gjort, for hvis man for eksempel skal ta kontakt med ASKO, så er det sentralbord, sendes videre, så det tar veldig lang tid. Ja, og det er jo litt sånn, det dere sier er at ikke hopp på den første og beste, men vær faktisk litt kritisk til det man velger, og bruk tid på å finne informasjon om den eventuelle samarbeidspartneren, slik at man vet at det, de har en visjon som passer med deres visjon i forhold til det med bærekraft. Men det leder meg litt over til Markus nå, da, fordi det har kommet et spørsmål til deg også, Markus, og du skal jo fortelle litt om mentorordningen. Men spørsmålet til deg, Markus, hvilke problemer skulle du ønske at deltakerne i bærekraftprisen skal løse i år? Ja, det tenker jeg jo egentlig at når jeg gjør et sånn diplomatisk svar som ikke kanskje et svar som ønsker, men jeg tenker det aller viktigste er å finne et problem som ungdomsbedriften bryr seg om selv, som de tenker at dette her er et problem som jeg ønsker å være med å løse. Så jeg synes det er et veldig godt eksempel som dere kommer med i IPAR. Dere ser, ok, her er det et konkret problem. Det sløser sykt mye plastikk. Det er noe vi ser og føler på. Det ønsker vi å finne en løsning på. Så jeg tror heller det er viktigere å på en måte finne noe som du brenner for enn noe som jeg tenker er et riktig område. Og så vil jeg bare underbygge et par av de punktene som dere begge to har sagt, og det er viktigheten av å ikke stresse for mye i det fasen. Gi det litt tid, og ikke bli stresset hvis det blir feil i det til begynnelsen. Jeg har jo både startet selskaper, og jeg har vært mentor for mange startups opp igjen, og de aller fleste bedriftene eller startupene gjør jo endringer og det som kaller pivotet i løpet av prosessen, så det er også en del av læringsprosessen. Og så tenker jeg viktigheten av å jobbe veldig tett med enten forbrukeren eller produsenten eller samarbeidspartner for virkelig å forstå hvordan er det løsningen må være for at den skal faktisk fungere. Så som dere ser, han er litt eldre fyre, han forstod at dette produktet, hvis ikke det fungerer, så er det bare waste, og det er på en måte ingen point, så liksom å lytte til ekspertene, lykke til de, men samtidig man tør å være litt kritisk, fordi de også har jo et gitt tankesett, de har en gitt måte å tenke på. Så det tenker jeg også er en veldig stor fordel i ungdomsbedriften. Dere er unge, dere er kreative, det er på en måte et veldig sånn gunstig utgangspunkt, men det å kunne både ha den delen, men også ha den delen og lytte til de som har jobbet med det tidligere, tror jeg er en veldig god kombinasjon. Tusen takk, Markus. Jeg tror vi går litt videre. Vi har kvarter igjen, og du har litt mer informasjon om mentorordningen til årets ungdomsbedrifter. Og også hvis det er spørsmål til Markus, så er det en mulighet for å stille litt spørsmål. Sånn vises den skjermen nå. Praktisk informasjon, yes. Jeg tenkte bare jeg skulle fortelle dere om den bærekraftsiden som jeg har lagt sammen med UE.
det en veldig fin plass der mye informasjon er samlet, så bærekraft.ungdomsbedrift.no. Der finner dere mye nyttig informasjon både om hva bærekraft er, et par steg for å komme i gang med ungdomsbedriften. Du finner også mer informasjon om disse bærekraftskriteriene. Og i tillegg så får du også en lenke inn til FN sine bærekraftsmål, og det er jo litt som jentene i IPAC nevnte, at dette her er et veldig godt rammeverk, og det er veldig mye informasjon som ligger der, både på det overordnede nivået, men også med alle de indikatorene som ligger under. Så her er det veldig mye interessant informasjon, veldig mye interessant lesing. I tillegg så er det også, ja, som jeg sa, link til bærekraftsprisen, og litt eksempler fra hvordan andre ungdomsbedrifter har gjort det tidligere. Og så var egentlig det siste jeg ville nevne for dere, det er jo mentorordningen for dette året. Det hadde vi jo for første gang i fjor, og der skal vi ha en ny runde nå i år. Der åpner det da 15. oktober, og så blir det rådgivning da i november og desember. Der er det da med inn og boke en tid, og her er det sånn første mann til mølla-prinsippet. Så det er de tidene som finnes, og det går an å boke seg inn på. Og da er det 30 minutter per rådgivning, og da er det mentorer fra Storebrand som ringer opp til det. Det er også maks en rådgivningstidspunkt per ungdomsbedrift, og lærerne kan også delta inn i det møtet hvis de ønsker det. Og en av de tingene som i hvert fall vi kjente litt på fra i fjor, det var at de ungdomsbedriftene som faktisk hadde satt seg ned, de hadde begynt å tenke ut hvilke type spørsmål er det de ønsker å diskutere, og på en måte hadde kommet litt inn i den prosessen, og spesielt de som hadde et sterkt fokus på bærekraft, at de fikk mye mer ut av det enn de som kanskje kom inn og bare tenkte at ja, nå skal de bare få hjelp til å gå videre. Så dette her også er tenkt mer som en sparringstime for å gi litt innspill og ja, diskutere, og kanskje like så mye stille spørsmålet tilbake til ungdomsbedriftene da, og få de til å reflektere selv over veien videre. Men det er i hvert fall en mulighet som er for ungdomsbedriftene, og det må dere gjerne oppfordre ungdomsbedriftene eller elevene deres til å melde seg på. Yes, så det var egentlig det jeg hadde tenkt i dag. Men det er åpent for spørsmål nå hvis dere har det. Og hvis ikke, så tenker jeg jo på nytt igjen, som jeg sa tidligere, de her bærekraftskriteriene, de har vi faktisk tenkt litt på. Så det er jo en veldig fin plass å starte når ungdomsbedriftene skal jobbe med sine ideer og jobbe med sine forretningsmodeller og hele den prosessen. Og så vil jeg bare på en måte på nytt si den viktigheten av å klare å tenke helheten rundt bærekraft. Alle de som jeg viser i dag, som er gode eksempler på ungdomsbedrifter og IPAC som var tidligere, de har virkelig klart å tenke bærekraft på en helhetlig måte. Tenkt bærekraft alt fra problemet de løser til hvordan de skal tjene penger på det, og til hvilken effekt dette her har utover selv ungdomsbedriften. Så jeg tenker det er kanskje det viktigste tipset for dere å ta med dere, at bærekraft kan ofte være bredere enn det som først tenkes med første tanke, og på en måte tørre å gå litt dypere inn i det materiet. Ja, og så har jeg lyst til å tilføye, Markus, mentortimene. Fordi når jeg fortalte i sted at vi har jo undersøkelser blant elever og lærere, og en annen ting som er veldig viktig for selve ungdomsbedriftsopplevelsen og året til elevene, det var det med kreativitet og bruke god tid på den ideen, så de har eierskap til ideen. Men en annen ting er nettopp det du er inne på i forhold til mentortimer. Dette her at de kan få veiledning utenfra skolen, ikke bare fra ansvarlige lærer, men at de selv da faktisk er litt bevisst på og forbereder seg godt til det. For jo bedre de er forberedt, og også når man snakker med eksperter i Storbrand, også disse ekspertene kan gi noen sånne call to action, altså hva elevene er tips da, til hva elevene bør tenke på som neste steg, eller undersøke, sjekke ut. Så det er også veldig viktig for opplevelsen til elevene, dette her med tilbakemeldinger fra eksterne. Så når den bookingen åpner, så vil jeg på det sterkeste anbefale at dere oppfordrer elevene deres til å være med på og melde seg på mentorteamet og forberede seg til det.
Og så har da både, skal vi se, Amanda og Hanne sagt at det bare å ta kontakt hvis dere lurer på noe her. Og så det en lærer her som lurer på om det finnes oppgaver i kortstokken til ungt entreprenørskap som kan brukes i forhold til bærekraft. Og da kan jeg svare til, på det. Vi har jo mange øvelser i denne kortstokken. Men vi har jo nettopp lansert en ny lærerportal, og i den lærerportalen så ligger en veiledning til ungdomsbedriftslærere. Og i den veiledningen så ligger det kreative øvelser med fokus på bærekraft, og de er også filmatisert. Så alle lærere registrerer i lærerportalen og får tilgang på ressursene vi har der, for der finnes det mange bra ressurser. Og så var det et spørsmål her til IPAC. Hvis dere fortsatt med, så det spørsmål om meldte dere på mentorteamet med Storbrann i fjor? Hei. Jentene måtte rekke bussen. Ja. Ja, så ja, det gjorde vi. Men vi så at det var en større verdi å ha lokale mentorer som vi skrev under der. I forhold til at vi jobbet veldig mye lokalt, så hadde vi en mentortime med en dame i Storbrann som var til hjelp, men så hadde vi også faste mentorer i Molde-området som hjalp oss med egentlig mye annet, som for eksempel forretningsmodellen vår, og tips og råd til hvordan man skulle gjennomføre prosessen. Så de hadde faktisk ganske mange møter med en dame som de brukte mye, som hjalp dem godt på vei med blant annet det med sosiale medier. Som vi så var veldig viktig i forhold til markedsføring. Tusen takk, Hanne. Ikke sant? Det jo, når vi snakker om mentor i ungt entreprenørskap og forbindelse med ungdomsbedrift, så det jo alle ungdomsbedrifter skal jo ha en mentor gjennom skoleåret. Og det en mentor som de kan spare med på, ved flere anledninger gjennom hele skoleåret for så vidt. Så disse mentorteamene som Storbrann har, det jo en halvtime hvor man får diskutere med en ekspert. Så det er jo ikke ungdomsbedriftens mentor gjennom hele skoleåret, men et møte med en ekspert hvor man får spare rundt ideen og der man på det tidspunktet da. Og så tenker jeg at det en veldig fin måte å starte det å få litt ekstern støtte eller bare få diskutert litt og for de som har mentorer som gjennom hele året, og så vil det gi en mye mer dybde kontakt også. Og jeg tenker det også et viktig poeng, litt sånn som du skriver, han også har mentorer som lokale, som forstår den lokale konteksten, men også sånn som IPAC hadde da mentorer innad i for eksempel i ASKO, som sitter med produktansvar og produktkompetanse. Så jeg tror at det å ha flinke folk rundt seg, det jo superviktig i en sånn type innovasjons- og liksom tidlig fase. Så tanken er også at den, forhåpentligvis at den praten med Storbrann gir litt tilleggsverdi, da, kanskje spesielt for de som ikke har så mange mentorer rundt seg ellers. Ja, takk. Skal vi se, her kom det en ny melding. Fantastisk mulighet til forsparing fra ekspertene i Storbrann i ubeløpet. Det det, så grip den muligheten og sjekk nettsiden. Og da åpner det for booking rundt, hva var det du sa, Markus, 15. oktober? Ja. Ja. Da ser det ut som det ikke flere spørsmål, så da vil jeg veldig gjerne si tusen takk til Markus og til Storbrann, som en fantastisk partner og som inspirerer oss i Ungt Entreprenørskap og alle lærere og elever som jobber med ungdomsbedrift til faktisk å jobbe med bærekraft. Og vårt mål jo at enda flere og forhåpentligvis alle ungdomsbedrifter skal jobbe med bærekraft om kort tid. Så tusen takk for nå, og ha en fin dag videre. Ha det! Ha det bra!